Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal jeg svare på spørsmålene som dere har kommet med på takkevideoen min. Så ja, det har vært en stund siden den kom ut, men nå skal jeg endelig svare på de spørsmålene, så vi bare setter i gang. Spørsmål nummer 1 kommer fra David D. Hvilke mikstativ har du? Jeg har et stativ fra eBay til 100 kroner, så hvis du søker opp på eBay cheap microphones, microphone arms, så kommer det sikkert opp. Nummer 2, fra en skala fra 1 til 10, hva er favorittfargen din i alfabetet? 3. Spørsmål nummer 3, kommer dette til å bli svart? Ja. Så er neste spørsmål fra Holy Norse, og han spør, hva hadde du sagt om du våknet et morgen og du har 15 000 subs? Hvis jeg hadde våknet en morgen og jeg hadde brått hatt 15 000 subs, så hadde jeg klikket helt for meg. Det hadde vært en utrolig stor drøm å få så mange abonnenter. Så kanskje en gang i fremtiden så blir det en realitet. Nivek Egar spør, har du noen gang hoppet på en kylling med prim på? Ikke med prim, men med hape på. Ja. Torsem NP spør, hva er det beste med YouTube? Det beste med YouTube, den var litt vrien, men det må nok være at man har sjansen til å bli kjent med nye folk, og at man kan underholde andre ved å gjøre det man synes er gøy. Nummer 2 fra han er, liker du pops? Pops, det vet jeg ikke helt hva er. Er det sånne der sjokoladekuler? I så fall så liker jeg det. Spørsmål nummer 3, trives du med YouTube? Det gjør jeg 100%. Og nummer 4 er, hva er ditt mål? Mitt mål, det har egentlig alltid vært å få 1000 abonnenter, og nå har jeg jo klart det. Så nå har jeg vel egentlig ikke noe annet mål enn, ja, jeg vet ikke egentlig. Det er bare, målet mitt er å holde på og laste opp videoer for dere som dere synes er underholdende. Det er målet mitt. Sander Kledd spør, når du blir gammel, hvordan tror du at du kommer til å tenke på YouTube-karrieren din? Det er jeg litt usikker på. Altså, jeg vet jo ikke hvor langt jeg kommer med YouTube, men hvis jeg kommer skikkelig langt, så blir det jo, ja, jeg vet ikke, det er jo umulig å svare på egentlig. Så, Andreas Enghaug spør, har du kjæreste? Nei, det har jeg ikke. Husker du meg fra Inspiria? Yes, det gjør jeg. Det var utrolig kult at han kom bort til meg. Eller Andreas, at du kom bort til meg, det var utrolig kult. Og nummer 3 er shoutout. Yes, shoutout til Andreas Enghaug. Og nummer 4, elsker deg. Hey, I love you too, mate. Ole Edvards Hagen spør, kan du kjøpe Xbox One, og hva er din favorittsport? Nei, jeg kommer nok ikke til å kjøpe Xbox One. Jeg er ikke noen Xbox-fan. Og favorittsport er jeg usikker på, for jeg trener ikke nå. Og jeg har vel aldri gått på noe spesiell sport annet enn tennis. Så jeg må nok kanskje si tennis. Jeg synes det er artig. It's Samsi PvP spør, kan du snart ha meetup i Fredrikstad? Jeg har vel lenge hatt lyst til å ha et meetup, men jeg tror ikke jeg er stor nok til det faktisk. Tror ikke at det kommer til å dukke opp noen folk, men vi skal prøve å få arrangert det snart, jeg og noen andre. Så dere får bare holde ut, så blir det kanskje meetup. Squeakforce spør, i hvilken grad synes du kanalen din ligger på? 480p, 720p eller 1080p? Nei, jeg tror den er 144p, Squeakforce. Spørsmål, kan du lage en kjapp visning om hvordan lyssetupet ditt ser ut? Synes du har veldig fin glød i videoene? Eventuelt vise hvordan du farger videoen i et redigeringsprogram? Elias, det kan jeg faktisk gjøre på en stream, for det er veldig, veldig lett. Jeg har en lyskaster på gulvet, eller på veggen, og så har jeg, det er basically det, så bare tar jeg ned fargene litt i redigeringsprogrammet. Hvorfor har du ikke BO2? Jo, grunnen til det er at jeg har egentlig aldri hatt lov til å spille 18-årsgrensespill av foreldrene mine. De har ikke vært noen fan av det. Og så har jeg har lånt det av noen, men jeg har liksom aldri heller vært fan av COD siden, jeg liksom aldri har satt meg ordentlig i det siden jeg ikke har fått lov til å spille det. Så that's the answer. Tomai André spør, kan du svare på noen spørsmål? Det kan jeg, vet du. Nummer 2, hvor lang tid bruker du på en video? Det varierer veldig, men det blir som regel alltid et par timer per video. På GTA-videoen som jeg la ut, den del 1, den brukte jeg mellom 4 og 6 timer på. Så det er veldig mye arbeid per video. Spørsmål nummer 3. Hva fikk deg til å starte med YouTube? Nei, det var vel egentlig i 6. klasse, når jeg og noen kamerater, vi likte å lage sånne actionfilmer. Og jeg ble jo inspirert av en i klassen min som heter Andreas, så shoutout til deg, Raiders League. Han hadde After Effects og lagde utrolig kule videoer. Så begynte jeg med det, og ja, vi holdt på egentlig hele klassen, alle gutta, og lagde action-videoer, så det var utrolig gøy. Så gikk jeg over til gaming etter hvert da.
Spørsmål fra Mr. Zacharias Ruben, eller Zack, som jeg liker å kalle han. Hvordan liker du deg på media og kommunikasjon? Jeg synes det er veldig artig, det er trevelige folk, og man lærer mye nyttig, men det er også utrolig stress, det er det. Nummer 2, hva er favorittvideoen din fra meg? Den har jeg ikke tenkt på, men jeg har ikke noe favorittvideo av deg. Jeg synes alle er like bra, så fortsett det gode arbeidet. Spørsmål nummer 3, hva sier du til en collab med meg og deg? Heftig gaming logic in real life film. Det hadde vært utrolig kult hvis vi hadde fått til det, men da må du ta oss og fly over hit, eller at jeg flyr over dit til deg, så skal vi mekke ned, vet du, det hadde vært utrolig fett. Oliver Norsk Minecraft har det siste spørsmålet, og han spør, tjener du penger på YouTube? Og ja, jeg tjener litt grann penger, men det er ikke mye i det hele tatt. Det er ikke nok til å leve av i hvert fall. Det er liksom så... Det er så jeg får kjøpe meg en brus en gang i måneden, liksom. Det er ikke noe mer, altså. Så jeg gjør det ikke på grunn av penger. Det er... Absolutt ikke grunnen til at jeg driver med YouTube. Tusen hjertelig takk for alle spørsmålene deres, og jeg skal inn til Nordic og hente den t-skjorta jeg skal gi bort veldig snart. Så giveaway-video, det kommer om ikke alt for lenge, så får dere bare holde ut med de videoene jeg legger ut, og fortsette å like og kommentere og dele og abonnere. Dere støtter meg utrolig mye, og kanalen vokser superkjapt om dagen. Jeg har 3100 abonnenter nå, og det er ikke lenge siden jeg nådde 3000. Så utrolig kult, takk til dere igjen. Så må dere huske å like og dele denne videoen her også, så klart. Så snakkes vi. Quality Muffin out. Peace. Eller noe sånt.